Velkommen til selskapet og til Broken Picture Phone, et tegnespill som kombinerer fiskeleken med pentegning. Det blir jo selvfølgelig bra, og som forrige gang har denne episodens tegnere ulikt kompetansenivå. I gruppen Aktivt Talentløse finner vi igjen meg og Jonas Lihaug. Hei, hei! Hei! Jeg hadde håpet at etter forrige gang at jeg kanskje skulle stige litt i gradene, men det greit. I gruppen potensielle uslepne diamanter finner vi igjen Christer og Emilie, og denne gangen også Henrik Farley. Og i gruppen faktisk ekte flinke så finner vi tegneserieskaperne Malin Falk og Frode Øverli. Hello! Hallo! Malin topper jo bestselgerlistene med Nordlinds-serien sin. Fjerde bok kommer i mars, og Frode sin legendariske Pondus-serie kjenner jo alle til. Nyeste tilskudd til familien der er barneboka Frida og jakten på nesehårene. Sånn er funkespillet. Alle skriver en setning hver. Spillet sender den setninga videre til en annen i gjengen som skal illustrere den setninga. Så sender spillet kun tegningen videre til neste person som skal skrive hva det er, og så videre og så videre. Og da setter vi i gang å tegne, og så ses vi når vi ferdig. Og bøkene ferdige, og det tid for å se hva vi har lagd. Vi starter med Jonas sin bok, tenker jeg. Ja. Og Jonas skriver... Tung dag på jobb for glassmaneten Ralf. Se på første tegning fra Emilie. Wow! Vær så god. Jeg ser du har steppet opp, Emilie. Ja, ok, det er fint. Den kofferten ser mer som en veske, på en måte, men det skulle være en sånn suitcase-aktig, men ja. Og navneskiltet er kanskje Ralf. Lorrain. Det var det jeg trodde. Ja, det var det. Vi hopper videre og ser på neste setning. Den leveres av Malin. Ja, personist av vannmanett. Ja. Veldig bra. Det så ut som en veldig fin veske. Og jeg trodde ja. Det var Florent. Vi går videre. Frode. Her, ja. Dette er vakkert. Er det en lekker liten hatt på toppen der? Jeg tror jeg er et stykke på valg, føler jeg. Stilig fransk manet flyter gjennom livet. Hopper videre. Og farlig tolker dette. Farlig noen måte. Nydelig. Det var ikke hvor stilig det er, men det er i hvert fall en fransk manet. Nydelig. Jeg liker kjertet hans. Det var veldig kult. Veldig. Veldig rødt. Du ser at det er helt engelsk manet, men det er en fransk manet. Det er jo... Hater engelske maneter han der. Ja. Men han er mer nærsynt enn stilig på en måte. Ja. Ja, de brillene var ikke så stilige. Det er vel inn med sånne små briller nå. Ja. Det er det. Konkluderte jeg for meg selv at dette kanskje var et av Jonas sine upassende forslag som hadde blitt redda inn i etterkant. Ikke sant? Men det var det altså. Ja. Kanskje det er du som er upassende, Henrik? Og bleksprudd, ja. Vi går videre til neste bok, og den presenteres av Henrik Farley. Et sint eple med øyelapp. Jeg tenkte jo at på en måte det å tegne et eple er enkelt, så da er det gøy å se hvordan folk tolker altså et sint eple. Da. Så slang jeg altså inn øyelapp, fordi jeg hadde egentlig lyst til å gjøre noe med pirater. Og Jonas Oi. Tegner. Å oh, ja. Okay. Den var pro. Det er 20 minutter av livet mitt, det. Ja, veldig bra. Du har jo virkelig lært noe fra sist. Du, så er du skissestrekene rundt der? Akkurat ja, ja, ja. Sånn som Odin gjorde. Hvor mange skissestreker trenger man egentlig for å finne formen til en tiltak? Det er jo spørsmålet. Jeg merker at, mine skissestreker fungerer bare sånn at det starter i midten, så går det bare lenger og lenger ut. Så jeg klarer jo ikke å være presis når jeg velger strek heller, så det var litt mot sin hensikt. Men det ser jo pro ut da, når det er masse sine streker bak. Det føles litt sånn Odin. Tusen takk, Emilie. Det varmer hjertet. Sitt eple med øyelapp. Oh! Sitt eple med øyelapp. Toksen der, her er vi ganske close. Mm. Jeg var litt usikker om den der Dorito-bitene rundt. Men, ja, ja. Det er veldig vanskelig. Hvordan tegner man sånne sinte streker da? Jeg googler det. Strek, da. Tegner man sånn øyeblikk på skrå. På ja, ok. Ja. Ja. Ja, det var flaks du ikke skrev noe Doritos der, altså. Det er vel nok heller godt for et sint øynbryn der, Jonas, enn de der Doritoene. Ja, ja. Det er liksom ja. Det viktigste når du tenker et sint karakter, de her. Mm. Neste forsøk kommer fra Emilie. Det er rett på sint øynbryn. Ja. Ja. Det det og den der greia opp til høyre er mye mer riktig. Det er ikke den ja. Sint som regel? Mm, sånn anime ting. Ja. Jeg måtte google cartoon angry sign eller et eller annet, og så fikk jeg den ja. Som passet. Det skal være en blå åre, liksom, det skal se ut som. Mm.
Jeg tror han skulle kanskje vært på eplet. Ja, at det popper ut en, blod, en sånn sint blodåre. Ved siden av din, Emilie, så ser min nå mer nervøs ut. Ja, det er sant. Ja, han er liksom... Frode tolker dette som skrekkelig granateple. Det er gøy. Jeg ble lurt på den lille lunten oppe på hodet da. Ja! Men det er ikke sant, det var ikke det ene. Her gjorde jeg mitt beste, men der merket jeg at det er noen ganger ikke mengden innsats gjør ting bedre på. Og der har skipet for denne boka sunket. Sint fyr med ginger skjegg. Jeg tenkte jeg skulle lage en eksplosjon, da. Men, jeg ser en eksplosjon. Jeg ser det. Jeg ser det, jeg ser det ikke som en skjegg. En eksploderende vampyrsviske. Ja, jeg får veldig Pokémon-vibber av det der. Ja, det gjør man faktisk. Ja, tusen takk. Det ser ut som en Pokémon. Og Kristian sier sint vampyrblåbær fra helvete. Ja. Enig. Bra. Det er nesten siske, jeg faller. Da er det Malin sin bok, som står for tur, og den ser vi på her. Astronaut kjører bil i verdensrommet. Den gikk rett videre til en kollega, tror jeg. Abba! Kødde det! Herregud! Ok, det er kult. Den bilen, holy shit. Mm. Ja, det er beste bilen så langt i denne serien, for å si det sånn. Man skjønner jo også det at Frode er en ekte artist, holdt jeg på å si. Når man ser at han ikke har brukt den der fyll... Og streken er ikke liksom størrelse 20. Han har hadde funnet en veldig kul måte å rendre det her på, liksom bare på den korte timen vi har vært her. Da ser vi hvor galt kan dette gå fra dette utgangspunktet. En astronaut kjører veteranbil forbi Saturn, var min tolkning av dette. Gøy. Og dette... Det redder farlig inn på denne måten. Jeg kan også meddele at dette var den siste tegningen jeg tegnet etter alle de andre. Etter at livsgnisten får godt av gitt seg. Astronaut i rød bil på vei rundt Saturn, skriver Emilie. Da har man jo bare mistet veteranbilen. Åh! Krister! Og dette avsluttes på følgende måte. En astronaut på vei til Saturn med rød bil. Jeg hadde skrevet feil, men så gjorde jeg et Google-søk på planeter. Hva skrev du først? Venus. Ja. Frode starter sin bok med fisk som spiser hamburger. Så er det første tegning, og den går til farlig. Wow. Hvis du har fått en veldig tydelig strek, farlig. Ja, jeg gidder ikke å bruke tid på ting som skyggelegging og... Her er det bare rett inn, rett ut. Fisk som spiser hamburger under vann, skriver Malin. Og den er illustrert av Christer. Den der var veldig bra. Du har så uttrykksfulle vesener. Tusen takk. De er veldig glad. Dette ble tolket av Emilie. En hai som koser seg med en digg burger. Ja. Ja. Han ser veldig kosete ut, på en måte. Og Jonas tegner den. Var det deg? Det var veldig kul, da. Ja, men det var også her jeg ga opp, fordi han har jo ikke noe underkjeve, stakkars. Nei, han var bare skikkelig overvind. Ja. Jeg tenker du har bevist at du er skikkelig flink, Jonas. Åh, kanskje neste gang så kan Henrik introdusere meg i neste tier. Jeg må overvitt gommler burger i badekaret, skrev jeg. Ja. Det så ut som han lå bakover, kanskje med noen bobler, eller badbom, eller et eller annet, kanskje. Emilie, ja. Pondus som ser på selskapet. Jeg håpet den skulle gå rett til Fyller opp en ball der. Ja, jeg håpet det. Det er mitt mål. Det får vi se. Der ja! Men det var nesten. Fy faen. Og en som utgir seg med sin kollega. Det ser ikke ut som hun i det hele tatt. Har du en ghost-tegner klar, Frode, hvis du... Skammer du deg? Så forstyrer armen en dag. Ja! Vi gjør sånn at jeg tegner Nordlys en uke, så tegner du Pondus en uke. Det er en sånn Walmart-versjon. Det er en sånn Walmart-discount-versjon av Pondus, liksom. Can I have Pondus? We have Pondus at home. Pondus at home.
Mann med high-tenner, se på en helt syk YouTube-video, skriver Christer. Åh, oh, det er nydelig, Falle. Og der kommer Marit-tegneren Henrik. Det ser akkurat ut som Pondus. Ja, men jeg tenker det er helt sykt. Så tenker jeg, hvorfor tegner ikke jeg en sånn? Ja, det er ikke gøy. Sykt. Jeg elsker videoen. Trolde skriver selskapet med legget. Jeg liker at vi kom tilbake til selskapet. Det. Ja, det er veldig. Og da, her var vel også ikke et av mine stolteste øyeblikk. Ja. Logoen til selskapet som har blitt farsket med noe den ikke burde ha. Penger og snøballer. Det var faktisk litt kreativt. Jeg prøvde å begynne å tegne kokain. Åja, ja. Og det er jo egentlig det. Snow som ligger der. Jeg var ikke bevandret nok i rus eller tegninger til å kunne... En pose med brød og med en dollartegn på. Dyrt brød og snøballer. Og dette ble tolket opp ned smilefjes emoji er raner og blir tatt av politiet. Da er denne reisen komplett. Ja, det var en nydelig reise. Ja. Wow. Det var veldig, veldig bra. En veldig sterk mann rir en skummel haj med laserøyne i verdensrommet. Oi. Denne settingen som gjorde at alle tok ekstra 15. Motsatt retning av farlig her. Jeg tenkte, hva er det som er vanskelig? Hva kan skli ut? Ja. Da ble det denne. Wow. Perspektivet av det hele. Perspektivet mitt. Ja, det er nesten du ser noe du ikke vil se der, for å si det sånn. Ja, det er det. Så er det alltid lurt å vente med å tegne bakgrunnen til etter man liksom har tegnet det meste. Ja, jeg lurer på om du kanskje skal begynne med bakgrunnen først, Henrik. Jeg liker at du valgte at han skulle være naken, altså. Det er bra. Men holder han noe, eller er det hånda hans? Musklerne. Det er fingrene hans, Christer. Dette er opp til... Textbook-metode for å tegne hender, Christer, vet du ikke? Sorry, jeg har ikke lest så mye om tegning. Jeg har fått en del kritikk på mine hender, men nå har jeg fasit. Du lærer mye å være med her, føler jeg. Ja. Mye inspirasjon. Jeg har ikke en svar på meg hender. Nå er det vanskelig, så pleier jeg bare å lukke øynene og gjøre det raskt. Ja. Naken, mektig kriger på ryggen av en haj som skyter laser ut av øyet. Veldig bra. Det ble ikke noe lettere. Oi, ja da! Å, så gøy! Åh, fantastisk. Det var bare denne tegningen jeg ville se. Jeg var så veldig glad for det. Den må jo bare printes ut. Ja, det vil jeg ha på deg. Jeg vil ha på en t-skjorte, altså jeg kunne ikke engang. Pirat for haj til å squirte blod ut av øynene. Det er dumt du allerede har skrevet. Jeg ser jo også hva er før du lærte deg å tegne hender ordentlig via min taktikk. Det gikk ikke firkantet. Vi ser hva dette tolkes som. Gladiator som rir på en haj med laserøyne. Ja da. Vi ser hvem som fikk gleden av å hoppe til Virkola. Det var Malin. Yes. Det er så bra. Veldig presist. Ja, den ridder gladiatorene. Men det er jo vondt å se sprenger. Frode sin under asken. Og dette tolkes ridder som rir på en haj som har laserøyne. Jeg var litt usikker på om det var blod, men... Har vi på siste bok? Den interesserte jeg. Den tøyer alt for å holde avstand. Først så starter vi med Malin. Jeg synes det ligner det. Ja, ok. Fyr med maske som holder enmetersregelen og møter en Karen. Som ikke bruker maske. Ja, ikke sant? Jeg føler liksom at hun blåser ut håret til han fyren. Det går litt bakom. Ja, det er det. Og her tenkte jeg utelukkende på en person. Oh. Oi, er det Bent Høie? Ja, ja. Kari Jakkesson. Har ikke Kari Jakkesson veldig krøllete svart hår? Jo, men jeg tenkte at det at noen bare hadde bomma litt der. Men... Jeg skjønner, ja. Jeg føler Karen og Kari Jakkesson er liksom den samme, da. Karen Jakkesson. Det føler jeg en bra viderføring.
per definisjon enn Karen. Og da tegnes dette av Jonas. Har du bært? Nei, det er leppen hennes. Jeg bare prøvde å ha litt mørkere. Her hadde jeg gitt opp, ok? Jeg skjønte at alt tok for lang tid, så jeg gikk ikke for noe gjennomsiktighet, men det ble litt mørkt den underleppa, kanskje. Konklusjonen på denne sagaen ble sint krøllet opp. Ja. Det er helt riktig. Det var det vi tegnet. Det var de vakre tegningene våre. Det er gøy om det er alle sammen. Veldig. Ja, det er veldig, dette er veldig fint. Hvem favoritter? Dem Frode har gjort. Jeg ville hengt enten haien eller bilen til Frode på veggen, ja. Men det som ga meg mest glede i øyeblikket, tror jeg var haitenner-gutten til fall. For å være det. Den er vond i øya. Damer og herrer, det var alt fra selskapet i dag. Tusen takk til alle våre gjester, spesielt Frode og Malin, men også dere da, Jonas og Fall. Veldig hyggelig at dere joinet. Linker til der dere finner alle i beskrivelsen, selvfølgelig. Kommenter gjerne om dere har lyst til at vi skal ha med oss. Husk å abonner på selskapet. Ha det. Ha det.